I dag jeg I Svalvik, I hjembyen min. Og I dag det Tour of Norway, sykkelløpet. Og jeg har hørt noen rykter om at blant annet Dag Otto Lauritzen her nede. Så får jeg prøve å få inn et intervju med han. Og selvfølgelig håper at vi ser noen som kanskje flinke på sykkelen. Vi får se hva som skjer. Jeg står her med Dag Otto Lauritzen. Han kjent fjes på både TV og generelt overalt. Hva synes du om Svalvik? Fantastisk, I hvert fall værgudene med. Ja. Jeg kom fra Sri Lanka I går, og der var det 30 grader, men det jo nesten det samme her. Ja. Så det nydelig at byen viser seg fra sin beste side, og veldig moro at både norske og internasjonale ryttere kommer her for å teste seg mot hverandre. Ja. Har du sett noe på løypa? Jeg har kjørt en del av løypa nå da, men vet at vi skal til Horten, og I morgen det 17. mai, så da skal vi til Asker. Ja. Så det gleder meg veldig, og det her et av årets høydepunkt I å være med I Tour of Norway, I Tour of Fjords og Arctic Race. Da skal jeg ikke hefte lenger, så takk for et kort intervju. Bare hyggelig. Ha en til deg. Stå på. Bare ønsker deg lykke til. Takk. Håper på det beste. Ja, gjør det. Så gratulerer med morgenen da. Takk.